Endelig skal vi lese bok. Og jeg så utrolig glad fordi dere her. Du liker å lage linjer i vannet. Snart hele vannet bare linjer. Varmen fra sola forsvinner. Nå må jeg dra hjem, tenker du. Mørket ligger seg rundt trærne, rundt hjertet ditt, rundt alt. Hallo, hvisker en stemme. Du stopper og prøver å se i mørket. Kom til meg. Du har hørt at noen i skogen spiser andre. Nå det slutt. Det vet du. Nå blir du spist. At de andre dyrene skal spise Anne, ja. Men etter hvert han sa jeg vil bare snakke med deg. Ikke sant? Ja. Noen ganger vi kan være veldig redde noe. Det trenger vi ikke være så redde. Vi kan prøve å gjøre den redde bitte litt mindre. Ja. Litt redd er det greit. Veldig mye redd. Nei.